er jo, nå har jeg og Solveig vært på kultura, og vi kjøpte oss sånn småtteri. Først så skal jeg vise dere, og så skal Solveig vise dere. Men sorry for det dårlige PC-kamera. Det går bra. Men ja. Da setter vi i gang. Det jeg kjøpte meg først var at jeg var innom mitt bok. Og så kjøpte jeg noen fine ganske mer. Fra Bitvolk, som sagt. Den kostet før 2,99, men nå kostet den bare 50 kroner. Og så var jeg innen glitter. Og så kjøpte jeg et smykke her. Sånn. Før så kostet det 80 kroner, men det var 75%. Så det kostet da bare 20 kroner. Og så kjøpte vi en boble, 13 kroner på Nille, og en sånn der paddefroske ting. Den kostet 24 kroner fra Nille. Men ja, nå skal dere få se. Nei, glemme! Vent det. Ja. Jeg kjøpte noen katteskiss. Og nå skal dere få se hva Solveig kjøpte. Jeg kjøpte meg da de øredobblene her, som før kostet 79, men så var det på 70% og kostet bare 20. Og så kjøpte jeg meg en boble, så klart. Som kostet 13. På Nille. Og så kjøpte jeg meg den fine gangen her. Fra Bitbok. Som før kostet 2,99. Men som i dag kostet 2,99. Eller 5,99. Og så fikk jeg meg så armbåndene til når jeg kjøpte den her. Og så kjøpte jeg meg, eller jeg og Ville, vi kjøpte oss noe godt til 59 kroner. Det var godt da. Og så, ja, det var det vi to kjøpte oss. Etterpå skal vi se Bad Teacher. Og så ja. Så måtte vi ha en fin kveld videre.